Hva sa du? Du heter? Jeg heter Joakim. Timmy. Går det godt? Og det er Magnus. Går du fast? Ja. Det er veldig tungt. Det er vektig. Man skal jo steg, kanskje. Det er vektig, og det er veldig tungt. Så man må passe på at den ikke får den lett. Er det lett? Nå har filmen over. Prøv da. Her da. At det ikke faller da. Og nå er det jul. Du må, han må bare holde sånn. Hold sånn som du gjorde i sted. Åh, men jeg klarer det ikke da. Han var litt svak.